Ja, en ny aksjon har akkurat blitt lansert. Den heter altså helsetjenesteaksjonen, og Kjetil Karlsen, du har vært med på starten opp. Hva var dette for en aksjon? Jeg kan si vi var 10 leger som snakket sammen og fant ut at nå har det blitt nok. Det vi får ikke gjort jobben vår lenger. Det leger i allmennmedisin og på sykehus som blir dynget ned i unødvendig byråkrati. Og vi skrev en tekst om dette som heter «Ta faget tilbake». Vi ønsker altså å sette pasienten i sentrum, og vi ønsker å ha bort unødvendig papirarbeid og rapportering og skjemaer. Den teksten var på trykk for en uke siden. Og etter det så har det kommet en strøm av folk som vil være med og slåss for disse verdiene. Sykepleiere, vanlige folk, pasienter, leger. Så i løpet av en halv uke nå så er vi 600 mann. Og vi har lynraskt organisert oss, laget en aksjonsgruppe og en nettside og bretter opp ermene og er klar til å gjenvinne grunnverdiene. Det vi er utdannet til, vi som er helsearbeidere, vi ønsker å få gjort jobben vår, og vi ønsker å ha bort det unødvendige administrasjonen. Byråkratiet som har est til ta her ved UNN, så er det også 800 leger og 1000 kontorpersoner over dem, og de er dessverre ikke til særlig nytte, mange av disse folka. Byråkratiet må slankes, det er en utfordring til ministeren. Jan Størme, hvorfor kan man ikke bruke altså vanlige metoder? Hvorfor er man nødt til å aksjonere? Det har vel vært en periode nå hvor vi har følt at vi har brukt vanlige virkemidler, og hvor vi ikke har nådd frem med det vi ønsker å få frem, nemlig at vår tid må brukes mer til helsearbeid og mindre til byråkrati. Forstår ikke lederne det? Vi må nok med i at vi tviler på det. Vi synes det er slitsomt å måtte bruke for mye av arbeidstiden til å forsøke å oppnå en dialog som vi ikke får noe ut av, og som forstyrrer oss i utøvelsen av jobben. På hvilken måte? Ved at vi ikke har pasientens fulle oppmerksomhet og ikke bruker hele arbeidstiden til å jobbe med pasientrelaterte ting. Tore Nankjell, det er en nasjonal aksjon, er ambisjonen. Hvem er dere? Hvem er det som står bak? Vi er jo både helsepersonell og engasjerte enkeltpersoner. Vi har fått med oss flere jurister, vi har fått med oss sosialantropologer. Vi har med oss vanlige folk som er politisk interessert, og som også på lik linje med oss ønsker på en måte å bruke fellesskapet sine ressurser på best mulig måte i helsevesenet. Hva er det klare budskapet til ledelsen, til helseministeren, til folk i departement og ledere av helseforetak? Det viktigste for oss er jo pasientenes sikkerhet og velbefinnende, og det viktigste budskapet er når vi nå går til aksjon, hør på oss. Hvordan kommer folk til å merke denne aksjonen? Nei, du, jeg vet ikke om de kommer til å merke oss. Nå skal vi samle oss og sette oss ned og bli enige om veldig klart hva det er vi slåss for. Og så kommer vi til å diskutere selvfølgelig aksjonsformen. Vi er ikke der enda. Ikke sant? Vi er 600 mann i dag. Om to uker så er vi kanskje 1000 mann og damer. Det viktige nå er at vi har tatt en beslutning. Vi må selv ta ansvar for det nødvendige om struktureringen av sykehuset, det vil si den nødvendige slankingen av et viltvoksende byråkrati. Og jeg tror ikke vi kan si mer i dag. Det er veldig nytt dette her. Men dere har 10 konkrete punkter som dere ønsker å ta i bruk for å slanke byråkratiet. Kan du ikke ta oss gjennom noen av de viktigere punktene konkrete? Ja, for eksempel stiller vi spørsmålstegn i organiseringen, helseforetakene. Vi føler ikke at helseforetakene har virket etter hensikten i forhold til å bli mer effektive helsearbeidere. Det er blitt et glavalag mellom oss og politikerne som skal sette rammene for det vi skal gjøre. Her ser jeg at dere ønsker å avskaffe sykehusstyrene, at dere vil avskaffe de regionale helseforetakene. Altså det er jo drastiske virkemidler dere ønsker å ta i bruk av. Vi har levd med de regionale helseforetakene i over 10 år. Jeg er såpass gammel at jeg levde med et regime før det. Og jeg tror at det må en regimeendring til dersom vi skal oppnå det vi ønsker, nemlig å bruke helsearbeiderne til pasientrettet arbeid i større utstrekning. Hva
Var det bedre før? Det var alltid, allting var bedre før. Jeg tror nok at de som jobbet som leger og sykepleiere og helsearbeidere før, følte at de hadde en større tillit bak seg i den ledelsen som den gang var, altså før helseforetakene ble opprettet. Har helseforetakene, altså innføring av helseforetakene, har det gått for langt? Har det vært et mislykket prosjekt? Det er vanskelig å si at det har vært mislykket. Det har i alle fall vært veldig mye gode intensjoner. Ingen skal påstå at de som har deltatt har ønsket seg noe annet enn godt. Men når vi nå konstaterer at de fleste av våre kollegaer, eller mange av våre kollegaer, deltar i en aksjon som dette, så må vi bare konstatere at er det nå en vilje til endring som vi ber ministeren lytte til. Men det er vel også kontroversielt, er det ikke leger her på sykehuset blant annet som mener at man må konsentrere seg om å bruke oppmerksomheten og energien altså i de rommene hvor man faktisk kan fatte beslutninger? Det er leger som er lei av aksjonen. Det har vært to her i dag. Hva synes du om det? Jeg har full forståelse for det, og virkelighetsoppfatningen blant oss som jobber her er forskjellig. Det er mange avdelinger, mange forskjellige virksomheter vi driver, og oppfatningen er forskjellig. Men mengden av helsearbeidere som i dag deler våre synspunkt, tror jeg er stor, og det tror jeg også denne aksjonen vil bekrefte etter hvert. Det er altså helsetjenesteaksjonen i gang, så får vi se hva den ender opp med å føre til.